Altså, du kan si at det er veldig, på den nye asfalten vi har fått her på Eikås nå, så har ikke vi hatt så stor konkurranse med så mange karter. Og nå er det veldig varmt, det veldig mye, blir veldig mye gummi i banen. Og det blir et veldig godt fest, det er mye bedre fest enn vi er vant til. På grunn av at vi har et sandtak ved siden her, så vanligvis har vi jo grus og støv og sånn på banen. Så det ligger an til banerekorder i alle klasser. Det gjør det.